Log dig på ett Batman även A F R O G U N S O P F A F A F E L. B A T A N E L K J T T. Fire dager til med god vær? Ja, det stemmer. Hva? Hvorfor skal jeg se ut av det vinduet? Ja, hallo, forbindelsen ble... Hør etter, innbyggere I Gotham. Jeg har en værmelding til dere. Hva det som skjer? Å nei, det Mr. Freeze og Gotham! Hvis prototypen av ildvampyren fungerer, skal den gå rett på istappen. Det gikk! Beklager, mine herrer. Jeg mener ikke å forstyrre. Men dere bør nok ta en kikk på dette. Forbered dere på en lang vinter. Snart skal dere alle få føle den kulden jeg alltid føler innestengt I drakten min. Du, milde. Da Victor fortalte meg om planene sine, så måtte jeg bare være med. Ingen flere småjobber for meg. Det dette som skal sette meg på kartet. Bare så du ikke skal tro at jeg har glemt deg, Piatman. Så har jeg en gåte til deg. Hva blir varmere når det blir kaldere? Ta-ta så lenge. Hva blir varmere når det blir kaldere? Tim, vi får inn en samtale fra politimesteren. Batman! Mr. Freeze har begynt å fryse ned bygninger I sentrum. Og Gotham ble observert da han brøt seg inn på Wayne Kjemiske. Vi tar saken. Over og ut. Har de funnet ut noe, herr Bruce? Stormen nærmer seg, herr Bruce. Og siden Mr. Freeze kontrollerer den, det umulig å si hvor mye verre den kommer til å bli. Så Alfred, hva tror du gåtens gåte betyr? Hva det som blir varmere når det blir... Reservegeneratorene står klare I tilfelle stormen forårsaker strømbrudd, sør. Mr. Free. Unnskyld, sør, men jeg tok meg den frihet å laste ned litt informasjon til hjelpefilen på mini-PC-en. De kan få bruk for den mens de ute. Takk, Alfred. Det skal vi huske på. Ut for å slåss mot kjeltringer og redde byen. Batmobilens nye navigasjonssystem satt I drift. Hvor skal vi dra først, Batman? I Gotham. Det utfordringer overalt. La oss dra. Forsiktig, Robin. Gåten et sted her I Waynes kjemiske. Jeg skjønner ikke dette, Batman. Hvorfor vil han forårsake giftig utslipp? Har han noe å vinne på det? Vi har ikke tid til å tenke over det nå. Vi må prøve å finne ut av det underveis.
Hva fører deg til Wayne kjemiske Batman? Det er vel ikke personkjemien mellom oss to? Gåten har satt i gang kjemikaliepumpene og stengt ventilene på alle tankene. Å nei! Da flommer alle tankene over! Hva kan vi gjøre for å stanse det, Batman? Ifølge forskriftene skal fabrikker som denne ha et stoppesystem som aktiveres automatisk når kontrolltankene i bunnen er fulle. Hvis vi åpner og stenger de riktige ventilene, kan vi lede kjemikaliene ned til kontrolltankene. Og når kontrolltankene er fulle, kan vi stenge dem, slik at det automatiske stoppesystemet aktiviseres. Ja, men vi må skynde oss. Den øverste tanken renner allerede over. Vær forsiktig, Robin. Kontrolltank renner over. Vi må stenge ventilen over den. Så var fabrikken stengt. Finne ut av gåtens store plan etterpå. Nå må vi jobbe. Vær forsiktig, Robin. Den tanken er... Det nytter ikke å gråte over spilte kjemikalier, eller hva, Batman? Vi klarte det! Vi må få stoppet kjemikaliene, Batman! Batman? Hva er det? Klarer du ikke å flyte med strømmen? Se, Nygma har lagt igjen et visitkort. En null til oss! Dette er ingen seier. Hvis vi bare visste hva gåten skal med kjemikaliene. Jeg burde ha tatt noen prøver. Vær så god. Batgirl! Takk, Batgirl. Det virker som om gåten tror at kjemikaliene vil hjelpe Mr. Freeze med å fryse ned Gotham. Vi får se hva som skjer.
Så du Batgirl? Hei! Hvor ble hun da? Der fikk han! Ja, men pass godt på. Nå sier man at gåten ikke ferdig her. Jeg er klar til å tyde, avkode og rett og slett avgåte alt Edvard Nygma måtte finne på. Burde ikke en så svart og skitten by som Gotham sette pris på en liten rens? En kjemisk rens? Den kontrolltanken full, Batman. Vi må stenge ventilen. Gothams drikkevannkilde trygg. Denne avdelingen har også blitt... Kontrolltanker ender opp. Enda en gåte, Robin. Gåten! Batman! Tar du ikke et hint? Du vil visst at jeg skal trekke dette ut? Hvorfor ikke prøve å løse denne, detektiv? Hvilke blader best når man ønsker seg vekk? Batman! Se opp! Helikopterets rotorblader, så klart! Jeg må fly! Han kommer seg unna, Batman! Vi klarte det, Batman! Yes! Jeg visste at gåten var gal, men denne gangen har han virkelig gått over streken. Det har du rett i, Robin. Vi får legge det til listen av forbrytelser han må svare for. Når vi har tatt... Du ikke rask nok, Pjatman! Takk, Renrover. Vi må justere ventilene. Så var fabrikken stengt. Se på dette. Hvor mye av Coventry-laboratoriene har han ødelagt?
klarte det! Det nytter ikke å gråte over spilte kjemikalier, eller hva, Batman? Den kontrolltanken er full, Batman. Vi må stenge ventilen. En gåte, Batman. Enda en seier kan noteres for verdens beste dynamiske duo. Ikke ta seieren på forskudd. Gåten er fortsatt der ute. Dette er langt fra overstått, Robin. Batgirl? Hva gjør du her, Cassandra? Orakle. Hun holder øye med deg. Så hun sendte deg hit? Trodde at du kanskje trengte hjelp. Det gjør jeg ikke. Hva har du funnet her nede i hulene? Det er noe gjære mellom gåten og Mr. Freeze. Interessant. Gåten og Mr. Freeze var her for ikke så lenge siden. Jeg skal se til ledetråder, Batman. Hold øye med de to, Batgirl. Si fra hvis de lager noe bråk. Jeg synes vårt neste skritt bør være å... Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt. Det ordner jeg. Det ordner jeg. Ikke helt riktig. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en avkryptering. Det ordner jeg. Det ordner jeg. Vi nærmer oss. Bare én er feil. Vi har det. Hvor kan man studere et emne uten bøker? Se, Batman!
Da vi avkodet ledetråden, fikk vi en bokstav til i hovedgården. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene... Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Så du, Batman? Vi greide det! I et laboratorium. Det er flere gåter som vi må finne og avkode. Kom! Ikke helt riktig. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje... Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstaver. Ikke helt riktig. Alfred har lagt inn noen... Avkrypteringsprogrammet gjør at alle... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de... Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes i kodenøkkelen. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasser... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen... Alfred har lagt inn noen... Ikke helt riktig. Vi får undersøke... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes i kodenøkkelen. Fortsatt en rød bokstav. Vi må finne bokstaven som høres... Vi nærmer oss, bare i... Fortsatt... Vi nærmer... Fortsatt... Vi nærmer... Fortsatt en rød bokstav. Vi løst... Hvorfor gikk søppeltømmeren så sakte? Vi gjør fremskritt, Tim. Ledetråder. Hvis gåten har vært med på å planlegge dette, har han garantert gjemt noen gåter.
Se, det Mr. Freeze. Og han fryser bygningene der borte til is. Batman, hadde jeg visst at du skulle komme, ville jeg forberedt en kjøligere velkomst. Hold opp med dette, Mr. Freeze. Det uskyldige mennesker inne i bygningene. Men Batman da, det jo hele poenget. Aktiviser ildvampyren, Robin. Den spesiallaget for å bekjempe Mr. Freeze. Ildvampyren klatrer oppover huset og smelter isen. Men først må vi programmere en riktig angrepsmønster. Vi må finne et iskrystallmønster som gjentar seg på bygningen og programmere det i ildvampyren. Så kan vi sikte på første etasje og sende den av gårde. Godt gjort, Robin. Hold deg unna, Batman, eller skal jeg påføre deg isende smerte? Vi ikke ferdige nå, Robin. Send ildvampyren til den andre siden. Jeg må prøve på nytt. Dette fungerer bare... Dette fungerer ikke. Angrepsmønstret i ildvampyren må stemme med iske... Vi må velge et annet mønster. Angrepsmønstre i ildvamp. Dette fungerer ikke. Angrepsmønstre. Dette fungerer ikke. Angrepsmønstre i ildvamp. Dette fungerer ikke. Det mønstret nådde ikke helt opp. Vi må skynde oss. Dette fungerer. Dette fungerer bare. Dette fungerer bare hvis ildvampyren treffer nederst på bygningen. Dette fungerer bare hvis ildvampyren treffer ned. Dette fungerer... Dette fungerer bare... Dette fungerer... Angrepsmønstre... Dette fungerer ikke. Flott. Bare stå der mens jeg fortsetter å fryse ned. Supert! Hold deg unna, Batman! Ellers skal jeg påføre deg isende smerte! Vi må programmere inn... Det susen. Se, Batman! En av gåtens ledetråder! Han på farten, Robin. Til neste bygning. Nå! Sånn skal det gjøres!
Godt gjort, Robin. Jeg skal stoppe deg, Batman. Jeg skal fryse deg ut. Har du det ikke bra, Batman? Skjelver du av kulde? Supert! Dette fungerer bare hvis ild... Enda en gåte. Vi kan skanne den og legge den i Bat-computeren. Hold deg unna, Batman! Ellers skal jeg påføre deg isende smerte! Jeg må prøve på nytt. Det var Susan. Ja, sånn skal det gjøres. Angrepsmønstret i ildvampyren må stemme med iskrystall. Dette fungerer bare hvis ildvampyren treffer nederst på bygningen. Dette fungerer ikke.
Godt gjort, Robin. Flott, bare stå der mens jeg fortsetter å fryse ned Gotham. Vi tar med den kodede gåten til Bat-computeren for å analysere den. Slaget ikke over ennå, Batman. Det gjenstår å se hvem som vinner denne kalde krigen. Nå det over, din snømann! Robin, nei! Ta tak! Neste gang vi møtes skal jeg unne meg gleden og fryse dere ned. Det frosset fast, Batman! La ham gå, Robin. Vi trenger mer tid for å finne den beste måten å grille Mr. Freeze på. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes i kodenøkken. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Alfred. Avkrypteringsprogrammet. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstaver... Alfred... Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir... Det ordner jeg. Vi jongler... Ikke... Alfred... Avkrypteringsprogrammet gjør at alle... Det ordner jeg. Ikke... Alfred... Avkrypteringsprogrammet... Det ordner jeg. Avkryptering... Det ordner jeg. Avkryptering... Det ordner jeg. Avkryptering. Det ordner jeg. Ikke helt riktig. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk?
Fortsatt en rød bokstav. Vi må finne bokstaven som hører sammen med det symbolet. Vi nærmer oss, bare en feil. Fortsatt en rød bokstav. Vi må finne bokstaven som hører. Vi nærmer oss. Fortsatt. Vi nærmer. Vi nærmer oss. Vi nærmer oss. Fortsatt. Vi nærmer. Vi nærmer oss. Så du Batman? Vi greide det. Hvor Syrish og Zaire nærmest hverandre? Jeg har studert gåtene, og hver setning inneholder visst bare en del av en gåte. Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes i kodene. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt. Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt. Det ordner jeg. Vi nærmer oss. Bare en feil. Fortsatt en rød bokstav. Vi løste den. Han hadde tid å kaste bort. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen i gåten. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Det ordner jeg. Avkryptering. Alfred har lagt inn noen avkrypteringsprogram. Sånn, ja! Bakerst i en viss bok. Vet du? Jeg tror ikke vi har funnet alle gåtens ledetråder. Tine opp toget, Batman? En god idé, Robin. Men vi har ikke noe i utstyrsbeltene våre. Eller i nærheten. Jeg skal se til ledetråder, Batman. Jeg føler meg bedre nå som vi har gitt Coventry-laboratorien en basebehandling. Hvis gåten har vært med på å planlegge dette, har han garantert gjemt noen gåter her et sted. Thank you.
Edvard Nygman. Hva er det som blir varmere når det blir kaldere? Hvorfor gikk søppeltømmeren? Vi får prøve en annen plassering. Bak. De to passet ikke sammen. Hvor kan man studere et emne for å prøve en annen plassering? Hvor kan man studere et emne uten bøker? I et laboratorium. Han hadde tid å kaste bort. Alfred har lagt inn noen... Bakerst i en vis... Hvorfor gikk søppeltømmeren så sakte? Han hadde tid å kaste bort. Til Batmobilen. Det må være noe gjære på AS Atomavfall. Til Batmobilen. Jeg tror ikke vi har funnet alle gåtens ledetråder. Alle hjelpemidlene i utstyrsbeltet fungerer perfekt. Jeg er klar for alle dine påfunn, gåten. Hvilke planer har du denne gang? Hvorfor leder du kjemikalier gjennom de underjordiske tunnelene? Kanskje jeg finner ut ved å følge strømmen? Jeg burde prøve et annet verktøy fra utstyrsbeltet. Det må være en annen måte å gjøre det på. Tenk, Bruce! Jeg burde prøve et annet verktøy fra utstyrsbeltet. Perfekt! Bare fortsett. For det, hva blir det neste? Det må være en annen måte å gjøre det på. Tenk, Bruce! Verktøy fra utstyrsbeltet. Sånn, ja. Perfekt. Bare fortsatt for å bli det neste. Bolan hjelper ikke mot ham. Jeg skal leke leken din, gåten, men ikke lenge. Er det det du vil, gåten? At jeg skal løse dine puslespill? Greit. Jeg har alle verktøy jeg trenger for å legge bitene på plass.
nissemaske under hjelmen. Den drillen vil gjøre kort prosess med mine bolare. Jeg burde prøve et annet verktøy fra utstyrsbelt. Det virket ikke. Perfekt! Verktøy fra utstyrsbeltet. En hemmelig dør og en bryter. Greit. Jeg skal leke leken din, gåten, men ikke lenge. Victor, hvorfor ikke du i byen og fryser bygninger? Burde ikke du være på Wayne Kjemisk, Edward? Det til liten trøst at de ga hverandre en kjølig mottagelse. Det virker ikke som om de stoler på hverandre akkurat. Det kunne jeg kanskje utnytte senere. Glipp av. Må være en vei ut. Et verktøy jeg kan bruke. Det virket ikke. Vi prøver noe annet. Tenk, Bruce!
fortsett. Gåte, en hemmelig dør og en bryter. Greit. Jeg skal leke leken din, gåten, men ikke lenge. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen I gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes I kodenøkkelen. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen I mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg.
Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen i mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstaver blir røde. Vi burde prøve å sette dem et annet sted. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Vi nærmer oss. Bare én feil. Fortsatt. Vi nærmer oss. Så du, Batman? Vi greide det! Hva er likheten mellom kjemikalier og en mulle? Begge forsvinner under bakken. Alle disse kjemikaliene som gåten har sendt ned i bakken. Tenk hva som ville skje med Gotham hvis de kom opp til overflaten. Kom, Robin. Vi må stoppe dette før det for sent. Vet du? Full konsentrasjon. Tunnelene under Gotham kan være farlige. Jeg synes synd på gåten som har så syke tvangstanker. Og jeg vil hjelpe ham inn i en polstret celle på Arkham. Glasskuler fungerer ikke her. Prøv noe annet. Gåter. Jeg har ikke tid til å løse dem nå. Jeg må videre. Det vel... Varmen fra kildene øker temperaturen på gåtens kjemikalier. Det det motsatte av det som skjer ute i stormen Freeze har skapt. Vanligvis.
av krypteringsprogrammet gjør at... Det ordner jeg. Ikke helt riktig. Av krypteringsprogrammet gjør... Det ordner jeg. Ikke helt... Av krypteringsprogrammet... Det ordner jeg. Ikke... Av krypteringsprogrammet gjør at... Det ordner jeg. Ikke helt riktig. Vi får... Av Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Av krypteringsprog... Det or... Av Det ordner jeg. Av Det ordner jeg. Av krypterings... Det or... Av krypterings... Det ordner jeg. Det ordner jeg. Av krypterings... Det... Ikke... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Fortsatt en rød bokstav. Så du, Batman? Vi greide det! Hvorfor sprakk isen? Den klarte ikke presse. Mr. Freeze vil kanskje dekke hele byen med is, men gåten ser ut til å ha andre planer. Slik går det når du rotter deg sammen med gåten. Har det vært frem... Noen, Alfred. No. Til å være en som tvangsmessig etterlater seg ledetråder, oppfører gåten seg unormalt. Jeg speider videre. Lykke til. Pass deg nå, Robin. Jeg har et verktøy her som kan sprenge denne døra. Hvis gåten gjør som han pleier, har han sikkert lagt igjen en gåte som forklarer dette. Jeg lei av lekene dine, gåten. Jeg lei av at Gotham må betale prisen for din galskap. Snart slutter kjemikalien å renne. Da vil planene dine bli virkeliggjort. Hva går de ut på? Ikke godt å si hva som venter meg her nede. På tide å sjekke informasjonen i mini-PC-ens hjelpefil. Perfekt! Jeg burde prøve et annet verktøy fra utstyrsbeltet. Det virket ikke. Jeg må prøve noe annet.
gåte. Det er bry verdt å løse den for å se deg bak lås og slå igjen gåten. Denne hullen oversvømmet av gåtens giftblanding, og det virker som om Mr. Freeze frysestoffer har funnet veien ned dit også. Det gjør at dammen fryser til. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt... Avkrypteringsprogrammet gjør... Det ordner jeg. Ikke helt riktig... Avkrypteringsprogrammet gjør at... Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen I gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes I kodenøkkelen. Alfred har lagt inn noen forslag under hjelpemenyen I mini-PC-en. Kanskje det lurt å ta en kikk? Ikke helt riktig. Vi får undersøke symbolen I gåten nøye, og se om de tilsvarende bokstavene finnes I kodenøkkelen. Alfred har lagt... Avkryptert. Det ordner... Det ordner jeg. Det ordner jeg. Vi jonglerer litt med bokstavene. Avkrypt... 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 Det ordner jeg. Vi jonglerer... Det ordner jeg. Avkrypteringsprogrammet gjør at alle feilplasserte bokstav... Det ordner... Det ordner jeg. Avkrypt... Det ordner... Det ordner... Fortsatt en rød bokstav. Sånn, ja. Hva sa isfjellet til vulkanen? Ikke skyt på meg. Isfjell og vulkaner? Ekstrem kulde og ekstrem hete på en gang. Det nøkkelen til gåtens store plan. Kom igjen! Vi stokker om på de store bokstavene, så får vi svaret på gåtens ordgåte. Vi må fortsette å stokke om bokstaven I... Gotham City! Fort, til Batcopteret! Herr Bruce, det akkurat kommet rapporter om at marken revner under byen. Enorme sprekker åpner seg I bakken. Dette kan være verre enn vi trodde. Snart finner vi sannheten, Batman. Jeg føler det på meg. Endelig utkrystalliserer planene mine seg.
Endelig får Gotham føle den kullen jeg har følt i årevis. Nyt nederlagets nordavind, Batman. Hey, Freeze! Hva er likheten mellom deg og en rennende nese? Begge skal snytes! Hva er nå dette? Kjemikaliene påvirkes av den ekstreme kullen og ekspanderer. Så dette var altså planen hans? Nei, temperaturen stiger. For varmt, får ikke puste. Må ha kulde. Kom, Robin. Vi får gi Freeze en kalddusj senere. Men hva med gåten da, Batman? Ikke vær redd, Robin. Gåten har ikke tatt opp sitt hovedpunkt med oss ennå. Når han gjør det, er vi der for å stanse ham. Men nå må vi forhindre at den giftige flommen når Gothams havn. Merk deg, mine ord! Jeg har endelig slått Batman! Det er ikke spørsmål om noe annet! Se, Batman! Gåtens giftige søle renner ut av tankene. Hvis ikke vi stopper den... Så renner den ut i Gothams gater før den havner i elva og ødelegger alt liv i vannet. Hvordan kan han være så avslappet? Ikke avslappet, Robin. Fokusert. Jeg forbereder nøytraliseringsemner i Batcopteret. Hvis vi tilsetter viktig nøytraliseringsemne, til hver kjemikalie kan vi avhuske at vi treffer helt forrest på den giftige flommen for å nøytralisere den, Robin. Husk at vi treffer helt forrest på den giftige flommen for å nøytralisere den, Robin. Vi er nødt til å bruke riktig nøytraliseringsemne. Vi må stoppe det, Batman! Du ble borte! Kjemikaliene blander seg på feil måte. De blir til gass! Det var feil nøytraliseringsemne, Batman. Ta den! Blandet seg med giftsøla og ble til en kjemisk... Det fungerte! Det var nære på! Elva blir forurenset! Gåten! Dette skal du få betale for! Du ble borte! Ta den! Det fungerte! Det var nære på! Ta den! Det fungerte! Det var nære på! Det ble borte! Ta den! Nære på. Det ble borte. Ta den. Det fungerte. Det var nære på. Giftig gass, Robin. Det ble borte. Jeg er nødt til å bruke riktig nøytraliseringsemne. Ta den! Det fungerte! Det var nære på! Det ble borte!
ta den. Det fungerte. Det var nære på. Det ble borte. Havnebassinget reddet, men se på all ødeleggelsen. Edvard Nygmas store plan var å merke Gotham med sitt eget symbol. Se! Et kjempestort spørsmålstegn! Husker du at jeg nevnte et punkt hvor vi skulle ta ham? Hva mangler det spørsmålstegnet? Her en siste gåte for dere, kjære Gotham! Hvordan kan man vinne en symbolsk seier? Ved å komme til et visst punkt! Hva? Nei! Ikke når jeg var så nære! Dette urettferdig! Nei! Nei, nei, nei! Og Wayne-stiftelsen skal gjenoppbygge de delene av Gotham som rammet. En dag skal jeg sette merket mitt på denne byen, Batman! Merk deg dette stedet, Nygma. Du må selvsagt dele celle med noen denne gangen. Mr. Freeze? Batman! Du kan ikke la meg være alene her med ham! Batman! Det eneste spørsmålet gåten trenger å bry seg om nå, er når han kommer ut av fengsel. Gåten om Mr. Freeze er bare to av truslene Gotham står overfor, Robin. Tilbake til Bathullen. Vi har en jobb å gjøre.